Alexander Rybak gjør comeback som den norske stemmen til Hikken i Dragetreneren 2. Da den første filmen kom ut for 4 år siden, var det slettes ikke sikkert at det ville komme en oppfølger. Jeg ringte Rybak tidligere denne uka og spurte hvordan det var å vende tilbake til en så populær film og hovedperson. Etter første filmen så håpet jeg håpet på at de skulle lage en oppfølger, fordi det var veldig gøy å være den karakteren her. Det er veldig sjelden at jeg finner en rolle som ligner så mye på meg, da. Det er veldig gøy, ikke sant? At Hikken både stammer, og så har han sånn kuøyne, sånn som meg. Hvordan har han endret seg på de 4 årene siden vi så han i første film, da? Han har jo blitt bare flottere med årene, og blitt en mer selvstendig mann, da. Og nå skal han også lede et helt folk. Det skulle bare mangle. Men han har fremdeles den samme dragen sin, da. Og det er like søtt vennskap som alltid. Hvordan jobber du med denne typen stemmearbeid, med dubbing og så videre? Hvordan forbereder du deg til en sånn rolle? Altså, å dubbe, det er jo noe som forskjellige folk får tilbud om. Enten fordi de er programledere, eller musikere, eller skuespillere. Det finnes ikke noe dubbe-universitet. Så liksom alle får en sjanse, og jeg er veldig glad for at jeg fikk min sjanse med den rollen. Og jeg vet ikke med andre, men jeg er musiker, så for meg var det viktig å høre på rytmen, høre på musikken, og så er jeg kanskje litt i overkant opptatt av at det er lip-sync, da. Det er veldig viktig for meg at det er ikke bare følelser og ekte expressions og sånn, men også at munnen helst skal stemme med lyden. Alexander Rybak har altså stemmen til Hikken i den norske kinoutgaven av Dragetreneren 2, men han har også vært med og skapt lydsporet til filmen. Låta Into a Fantasy avslutter eventyret og blir å høre i kinosaler verden over. Hvor kom ideen fra? Hvordan fikk DreamWorks tak i låta? Og hvordan høres den ut? Det får du svar på om noen få minutter her på NRK P3. Paradise i Filmpolitiet på NRK P3, hvor Alexander Rybak er med på tråden. DreamWorks' store animasjonssatsing Dragetreneren 2 har ikke bare hentet inspirasjon fra norsk natur. Alexander Rybak har også bidratt med en sang til lydsporet, som avslutter hele eventyrfilmen. Hvordan kom dette samarbeidet her i stand, Alexander? Da jeg sendte inn en låt til dem på ren impuls, så trodde jeg ærlig talt ikke at de skulle svare. Jeg trodde veldig på den melodien her, da. Faktisk, for å være ærlig, så var det egentlig en melodi som var påtenkt til min musikal om troll på norsk, som jeg har jobbet med nå i 2 år. Så dette skulle egentlig være avslutningssangen på den musikalen. Men så skjønte jeg at herregud, den her kommer til å passe enda bedre på engelsk. Har du også gått ut i det norske kulturlandskapet for å hente inspirasjon? Ja, altså, nå er jeg jo så heldig at jeg har den posisjonen at jeg er kulturdiplomat. En av mine misjoner er å blande kultur og vise det ene landet noen smakebilder fra det andre landet. Og det gjør jeg ved min fiolin, da. Så jeg føler at som komponist så liker jeg å gjøre mange ulike sjangre, men som fiolinist og artist så prøver jeg å holde meg til denne folkepopsjangeren. Selvfølgelig når jeg også blir inspirert av en stor film, og vet at jeg kan til og med få publikum utover landet, og kanskje til og med utover Europa, så vil jeg jo selvfølgelig bruke den folkemusikken. Og da er det kanskje helt naturlig at vi spiller låta til deg, Alexander, i Filmpolitiet. Into a Fantasy heter den. Hvordan vil du beskrive den for helt nye lyttere? Jeg er veldig glad for å ha fått med den låta her, og jeg prøver aldri å tenke at dette er et skritt mot noe større. Jeg tenker at nå er den i rulleteksten i filmen, og det er så stort som det kan bli. Og i tillegg er jeg selvfølgelig superhappy for at DreamWorks har vært med på musikkvideoen. Så den må dere se. Into a Fantasy på YouTube. Men her skal dere få høre låten.
som jeg er fornøyd med. Håper dere liker den nå. Her kommer den Into a Fantasy. Takk til Alexander Rybak. Du hørte låta hans Into a Fantasy, som altså avslutter eventyrfilmen Dragetreneren 2.